Jeg tror at Marit Bjørgen har lenge lidd av nikkelallergi, uten å vite om det selv, for nå har hun fjernet piercingen, og jammen gjør hun ikke stort i langrennssporet. Å, det er det som har vært. Det er først nå hun gjør det helt krem, dere, og nå er piercingen borte. La oss krysse fingrene for at resten av året blir helt krem. P3-morgen med Ronny og Live. Fra 7 til 10 på P3. P3.